I denne perioden har det vært et tydelig fokus på viktigheten av utdanning og forskning. Vi lener oss på institusjonene i høyere utdannings- og forskningssektoren, når vi viser til det viktige samfunnsoppdraget som ligger til institusjonene og deres bidrag til å løse de store globale utfordringene. Utvikling av ny teknologi og nye tjenester er helt sentralt for fremtidig verdiskapning, og videreføring av 4000 studieplasser, blant annet innen matematisk naturvitenskapelig fag og teknologi, var veldig viktig. 250 rekrutteringsstillinger som ble opprettet i utdanningsløftet våren 2020 videreføres også i 2021. En videreføring av Markom 2020 og videre styrking av maritim utdanning og forskning må også nevnes i budsjettet. Vi ser at det er et stort behov for oppgradering og modernisering av bygg og infrastruktur. Derfor foreslås det midler til blant annet Vikingtidsmuseet, nytt livsvitenskapsbygg ved Universitetet i Oslo og videre forprosjektering av nytt campus til NTNU. Studentvelferd har vært på agendaen hele perioden, og studentombud, foreldrestipend, rekordsatsing på studentboliger og 11 måneders studiestøtte må løftes frem. Regjeringens satsing på studenters psykiske helse over år må også nevnes. Satsingen på forskning og revidering av ny langtidsplan for forskning og utdanning har vært solid, hvor de tre opptrappingsplanene, teknologiløft, FoU for fornying og omstilling i næringslivet og kvalitet i høyere utdanning er sentrale. Økt basisbevilgning til forskningsinstitutter er også gledelig. Det er viktig at regjeringen nå har bekreftet å gå inn for norsk deltakelse i Horisont Europa, som er verdens største forsknings- og innovasjonsprogram. Og Digital Europa, som skal understøtte digital transformasjon i bred forstand. Stimuleringsmidler for økt EU-deltakelse for forskningsinstitutter har vært helt sentralt for å gi dem forutsigbare rammer for deltakelse i Horisont 2020, og er delvis kompensert for kostnaderne ved deltakelse. STIM-EU-ordningen vil også være avgjørende for deltakelse i Horisont Europa, slik at instituttet fortsatt kan være en motor i norske virksomheter sin EU-deltakelse. Da blir det et skår i glede at utdanning og forskning synes å stå laglig til for kutt under budsjettforhandlingene med FRP i dette siste budsjettåret. Kutt i STIM-EU, NOKUT, Forskningsrådet, forskningsinfrastruktur, vitenskapelige priser og ytterligere økning i AB-kuttet for hele sektoren. Det er vanskelig å forsvare. Men FRP skal få en dag i morgen som ren og ubrukt står, der representant Steffensen og Søttar kan rette opp alle feiler fra i går. Takk.